Helgesens. Ro i salen. President, representanten Vedum utfordret meg til om regjeringen ønsket å endre hjemmelsgrunnlaget når det gjelder stående fellingstillatelser. Det er for så vidt riktig at regjeringen kan foreslå et nytt hjemmelsgrunnlag, men det bør man jo bare gjøre dersom det ville være innenfor rammen av våre internasjonale forpliktelser. Og det var det andre poenget jeg faktisk nevnte, nemlig at det ikke ville være i overensstemmelse med Bernkonvensjonen. Og det kan jo da være naturlig i denne forbindelse å sitere fra rovviltforliket i 2011. Norge, sitat, Norge har etter Bernkonvensjonen en forpliktelse til å sikre overlevelsen til alle de store rovviltartene i norsk natur. Sitat slutt. Dette sto alle partier bak, inklusive Senterpartiet.